Nei, du, jeg har så mye å gjøre med skole, og jeg har ikke tid til sånne teorier. Men Studsimp er jo så mye mer enn teori og forelesninger. Hver og en av hovedsamarbeidspartnerne våre kommer til Studsimp for å vise hvordan hverdagen deres er i deres bedrifter. Det er jo kjempespennende. Nei, jeg vet noe ikke helt, altså. Ja, hva med for eksempel, du kan være med Storebrand, så kan du være med og sette sammen din egen aksjeportefølje. Eller hvis du er interessert i management consulting, så kan du være med Deloitte og se på en reell problemstilling med reelle klienter og behandle dette. Du kan være med Statkraft og se på hvilke muligheter det er i den norske energibransjen nå til dags. Dette er jo det er uendelige muligheter her. Nei, jeg har ikke helt tid til sånt, altså. Er du interessert i brand management? Orkla kan ta deg med, og så kan du være med å utvikle ditt eget brand. Har du det som skal til for å skape en merkevare? Eller for eksempel, du kan være med Accenture, og så kan du se på hverdagen som Accenture-konsulent og hvordan de arbeider. Eller du kan være med Telenor og se på hvilke uendelige muligheter det er innenfor mobildata nå til dags. Det er jo så mye. Jeg vet ikke, skal jeg bare skrive det opp på en av disse her? Det er jo masse å velge mellom. Jeg vet ikke hvilken du synes jeg... Hvilken ønsker du å... Men...